å gi deg I morgenklubben her på Radio Norge muligheten til å vinne årets julegave, en signert Brian May-gitar og Brian May fra Queen, det han vi snakker om. Vi rause. Vi det altså. Og det en såpass flott, fin presang at vi måtte jo ha noen som virkelig kan spille gitar. Folk må gjerne komme med en Stradivarius, men dette hakket vassere, spør du meg. Det det helt klinkende klart. Og Ronny Lea Tekerud, velkommen I studio. Tusen takk. Dette kan du. det riktig at folk kommer liksom sånn nesten turister for å hilse på deg fra hele verden? Det gjør de I perioder. Det spørs hvor bra album jeg har gjort det forrige gang var. Ok. Anna, vi setter stor pris på at du kommer inn her. Og for uinnvidde der ute så det altså den legendariske TNT-gitaristen vi har I studio for å prøvespille Brian Mays gitar her. Og Ronny, denne gitaren som du har I henne, den signert av Brian May. Hva skal vi si om gitaren hvis du skal beskrive den nå I sånn kort? Jeg vil jo si, nå sitter jeg her og ser på den, og for det første så ser jeg jo at det en Brian May signatur, så når jeg tar på den så blir det veldig ærbødig da. Det jeg vet at jeg våkner opp erregert I morgen tidlig, bare med tanken på det. Du vet at det nesten noe litt sånn homoseksuelt, det med hvordan en gutt kan elske gitaren sin. Og gitaren jo hanskjønn. Ja, det det, ja. Ja, ja, ja. Det godt å vite. Det ikke mange åpninger her. Det veldig bra. Ronny, hvis du skal spille på gitaren, hva første inntrykket, hvis du bare liksom kjenner på den? Første inntrykket jo at jeg føler at det ser ut som Brian May, da. Ja. Så det liksom Ronny Lø teker med Brian May look, på et vis. Men feelingen på det at det en god gitar, og jeg ser jo at det en signaturgitar. Ja. Og skal vi sjekke litt lyd på den? Ja, gjør det, sjekke litt lyd på den. Skal vi dra en litt sånn Brian May trille da? Han spiller jo ganske røft langt nedi der, og har jo hele spektret på gitaren. Vi kan sjekke ned I bånd først. Ja. Han har liksom den Queen, litt Queen-sound. Ja, det altså. Jeg synes det. Så skal vi se og sjekke litt opp, så det midderegistret her da, så hvordan det låter der. Synes jeg også låt Queen, altså. Ja. Gjør det ikke det? Det liksom Nei, Queen. Jeg veldig Queen, da. Ja, har den Queen-touchen. Så Brian May spiller jo veldig ofte mye sånne helt oppi sånne superhøye greier, da. Skal vi se. Den jo fullstendig Queen. Den var jo, altså, den var jo Brian May. Det nesten bare så fugler hun og hører, vet du. Det det. Du kan risikere for mye bikkjer utenfor studio her nå. Ja. Og vinneren får denne gitaren, som Brian May har skrevet under, og som du, Ronny Letøkkeri, har spilt på. Og I tillegg så hadde vi en ekstra premie som du kom med nå. Ja, vinneren får også da 10 leksjoner på internett på internationalguitaracademy.com, som altså 10 leksjoner som da I dette tilfellet går inn på min spilleteknikk, så da kan han jo ta Brian May sin gitar og lære seg min teknikk. Det må jo bli en interessant ny klipper lyd, tenker jeg på. Ja, ja. Unikt I verdensmålestokk, dette her. Ja. Det veldig bra.